Hei, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. Det gikk veldig, veldig fint hos tannlegen. I denne videoen så har jeg bare lyst til å si at det gikk veldig, veldig fint hos tannlegen. Hos tannlegen gikk det veldig, veldig bra, og det gikk veldig fint, og jeg greide å overleve, holdt jeg på å si. Så jeg klarte heldigvis å overleve. Det var litt ekkelt med den spylinga i munnen med iskaldt vann. Det synes jeg var litt ubehagelig. Litt redd for det, og litt ubehagelig. Så ja, det var det som var jævlig ubehagelig. Men folkens, har dere tannlegeskrekk? Det er det som er spørsmålet. Jeg vet ikke om dere har tannlegeskrekk, det vet jeg faen ikke, men jeg har vært hos tannlegen i dag, så da jeg har ikke gledet meg så jævla mye til det, skjønner du? Så ja, men det blir gøy det da. Det kan hende at jeg skal på onsdagskaféen etterpå. Sammen med en viktig melding til Celine, så vet jeg faktisk ikke det, men det er det jeg tror jeg skal. Så da snakkes vi etterpå, Celine, og så snakkes vi i neste video om ikke så for lenge, folkens. Ha det bra.